men svømte 200 meter fri i London. Jeg har hørt henne på britisk TV-kommentering fra det løpet, og da fikk jeg helt fristyggen. Det var fantastisk. 100 meter butterfly finalistene. Sindre Tord Jakobsson, Niksa Stojkojski, Odin Spangen Norma, Sander Syversen, Runa Borgen, Øystein Erretland, Eirik Nilsen, Thomas Myhre, Marius Solov Fredland og Håkon Brennhagen. Første reserve Håkon Pyl Ludvigsen fra Tandaberg, andre reserve Vebjørn Lillehjem Lørdeskog Rælingen. Martin Eklund til overdommer, Martin Eklund. Ingen overraskelse at det er Rona Hjelmstad som tar tederen. Hun er på eller har sølv på kortbanen på 2.42. 2.48 for Ragna, som følger relativt tett bak. Så kommer Sara Louise. Det var nå den britiske kommentatoren begynte å heve stemmen til de store høyder. Når Sara Louise gikk ut på tredjelengden sin. Og lagleder Fauske til overdommer, lagleder Fauske. Og igjen altså så er det opp mot verdensrekordene. Tidene skal matches. Det som vi kjente på. Når det gjelder klassifiseringen til Rona, som har beste tid, S14, så er den som går 2.14.52, mens den er 2.11.42 for Rona Hjelmstads vedkommende, så for Ragnar Forsås vedkommende. Og Sara Louise Rung, der er verdensrekorden 2.44, så hun har masse å gå på rent prosentmessig. Han ser 42 av kortbanetiden, han skal komme inn på en flott langbanetid når han slår inn nå på 2.47.24. Rona Hjelmstad klart i teten. Det er godt nok til å ta sølv, for jeg tror gullet er i sikker